Og da på Gardermoen. Jeg på Oslo-tur, klenslagssamling først, og så Hinterhux. Så lager vlogg for Oslo og fra Hinterhux, og... Ja, det egentlig bare å enjoy. Tram 2 kan det bli kult, så snakkes. Her er det da med plass som vi spiser sånn på lympetoppen. Så nå er det på å spise litt sånn kveldsmat. Den skal være litt sånn sunn. Så skal jeg ta melk. Litt sånn, jeg drikker ganske også melk til vanlig, men da er det mest med obo inneri. Får prøve det også. Her er da plassene bor. Her et bad. Do. Og TV. Ja, litt forskjellig. Nå er det... I dag er det... torsdag. Har jeg akkurat stått opp. Skal opp... spise frokost oppi der jeg var i går. Og så skal jeg på sånne der... timer for å sjekke... kneet mitt. Oppå lympetoppen her, og så bare se litt. Jeg tror kanskje jeg skal ta en liten trening. Og så skal jeg via skate. Og så Hemminghallen i slutten av kvelden, så... Ja, det blir en smooth dag. Fri fra skolen i dag, og det blir digg. Så nå kom jeg akkurat tilbake fra byen. Jeg klarte selvfølgelig å glemme av treningssko på en treningssamling i Oslo. Men onkel Håkon fiksa et par Adidas sko. Sånn ultra boost. Så det ble knall, ja. Så det ordnet seg. Så nå tror jeg skal få en tur.